Hvorfor kommer du ikke i min bursdag? Jeg spurte deg hvor faen var du av, din jævla idiot! Jeg spurte deg hvor faen var du av! Jeg spurte deg overalt du sa! Nei, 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 nei! Jeg vil ikke komme til deg, for du så jævla stygg at du ikke kan rappe litt! Jeg vil bare rappe alle time, for du så jævla stygg at du ikke kan rappe før jeg rappeguden! Rapp, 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 rapp! På tide å ta temperaturen. Jeg heter Adrian, jeg fin. Jeg heter Adrian, jeg fin. Jeg heter Adrian, jeg fin. Du ikke fader ta men forbannede jævelskap. Jeg vil han svarte ham solgt. Jeg forbannet han gamle vår. Hørte dere det? Det sa. Er vi så forbannet at det kan sprekk? Wow! Dæven, jeg svarte dem så alt det. Dæven, jeg svarte dem så alt det! Er dere klar? 3, 2, 1. Dette blir å skremme etter dere. Dæven, jeg svarte dem så alt det! Er du snart ferdig, din forbannede gamle far?